unnskylder vel at jeg står her nå I kveld som en stjerne. Men jeg kan ikke la være å gå rundt I lånte fjær som en stjerne. Og grunnen jeg har en hyllest til en star, til en stjerne. Med magnetisk appell gir hun alt av seg selv, mer enn gjerne. Diana Ross, we just love you so. Ifra starten visste du which way to go. One of the best in show. Diana Ross, du klarte det, the hard, hard way. Ja, trinn for trinn mot toppen, day by day. Din lengsel ble til virkelighet, en så til hjert vet. Lykkestjernen blinket mildt mot deg og supreme. Bruker å gå ned blant publikum og vise fram for de kjendiser og familie og ikke minst barna sine. De pleier å sitte på kne til mamma da og synge med, men jeg har ikke noen barn med meg her. Men jeg har tatt et kurs hos Lillebabs. Sitter på fangekurset. Kjenner dere den? Kjenner dere det? Ja, det kjempevanskelig. Jeg har tenkt å gå ned her så vi kan finne noe koselige. Sitte på fanget til. Hei. Best på fanget ditt? Vil du synge med meg? Ja, det ikke det. Hva syns du om jegeren fra Horten da? Hva? Ikke noe bra? Ja. Du skjønner at det ikke noe alminnelig trerumpe du har på fanget heller da. Nei, ja, hvis det bra. Vil du synge med meg? Det veldig enkelt. Du behøver ikke ord eller noe. Så synger jeg sammen med deg. Hva heter du? Jeg heter Per. Så koselig, Per. Da synger vi sammen. Lille Per. Ja, bra. Na, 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 na. Na, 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 na. Na, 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 na. Na, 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 na. Visst det vel bra, va? Na, na, na. Na, na. Her en annen sjalør. Syng med meg da. La, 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 la. Reach out. Reach out, yeah. And touch. Somebody's here. Yeah, man. Oh, oh. Oh. Sing it again, sing it again, sing it again. Love you, love you. Yes, yeah. I do. Reach out and touch. Reach out and touch. Somebody's hand. Somebody's hand. Make this world a better place. Make this world a better place. If you can. Yeah! Du skulle fått en klem, men du blir så svart. Alle sammen nå. La, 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 la. La, la, la. En gang til. La, la.